med denne vakre utsikten vil vi ønske hjertelig velkommen til enda en episode ta ut i naturskogen. I dag skal vi se litt nærmere på hva slags sager vi har brukt når vi har vært ute i naturskogen. La oss myse på disse sagene som vi har skrøttet så mye av. Den første er den mest åndssvake. Dette er kjøpt på eBay, og virker som en svært god idé, bortsett fra at det er elendig kvalitet på det. Det er rett og slett et motorsagskjede som er festet håndtak på i endene. Vi er noe skuffet av akkurat denne her, men vi vet at det finnes i svært god kvalitet, og da fungerer de sannsynligvis. Neste sagen er en foldesag. Ikke fra Follesø for de av seerne våre som trodde det. Det er en helt vanlig foldesag, kjøpt på overskuddslager. Har en liten, som du ser, noe slapp uten lås, men her har vi en liten lås. Enkel å få på. Greit stivt blad, denne knekker ikke, eller teier han kanskje, men han bøyer seg ikke. Ikke så mye i hvert fall. Låsen er lite grann knotete når man skal ha den av igjen, men med litt innsats og blod, så går det bra. Neste sagen er denne Silky Gomboy, også kjøpt på eBay. Som de skjønner, vi er svært glad i eBay. Der har jeg mye dritt, men denne er god. Den har 27 cm blad, en lås på toppen, som gjør at den låser bladet, altså låser lyden antyder, og et svært tynt blad. Dette er ikke noe problem for en erfaren sager, men som de forstår, så er det ikke vi en erfaren sager, så dette bladet har vi bøyd i alle mulige slags stillinger. Vi har også festet på en liten snor med en karabinkroker, bare for å kunne feste den på buksen. Noe som er en dårlig idé, for det er ingen lås når den skal åpnes. Så når du har den på buksen, så har den plutselig slik, og så mister du en fot. Svært god. Siste sagen vi har er en vanlig buesag. Helt vanlig, koster under 100 riksdaler, eller sotradollar om du vil. Og det fungerer svært godt, enkel å ta med seg. Grei beskyttelse for tennene, så man slipper å kappe av armer og bein, og eventuelt hovedet. Og helt knall. Den også sager svært bra, men er selvsagt best til trær og ikke kvist. Og da undrer nok våre seere på hva konklusjonen er. Vel, la oss gå gjennom sagene. Denne første sagen anser vi for kun å være hjå nødbruk. Den tar svært lite plass, men er såpass tung å brusja at vi aldri ville hatt denne som førstevalg. Kun når Godzilla sjølv stend på døgnet
og banker vil vi vurdere denne saga til bruk. Denne foldesagen kan være en artig krabat å ha med på tur om man bare skal kappe kvist og kun trenger småtterier av noe treverk. Til større sager feller den nok til kort, får pluss for lavvekt og størrelse, men er nok litt i minste laget hjå våres bruk. Denne silkesaga derimot anser vi for å være en svært så habil liten rakker, og har en enorm effektivitet. Vi velger å gi han terningkast 5 av 6, og får et lite trekk på grunn av det tynne bladet. Ellers er den lett, tar liten plass, og er som nevnt svært effektiv og god. Denne siste saga trenger egentlig ikke hverken terningkast eller annet, da det er en helt vanlig buesag. Lettvekt gjør at den ikke er tung å bære med seg, men er jo litt mer uhamstelig enn silkesaga. Også denne får terningkast 5 av 6, men mistet eit terningøge på grunn av størrelsen. Det var altså alt vi hadde for i dag Ut i naturskogen, og vi ønsker alle våre seere en fortsatt flott dag, kveld eller natt, eller morgen, hva nå en tid det er når du glor på dette her. Og hjertelig velkommen tilbake Ut i naturskogen.